Erik, du står her med et spesielt talent, en høyreist kar som du har jobbet med mye i det siste. Hva kan du si om Jasper som står med siden av det her, og som nå klar for start? Ja, for det første er det en fin dag for Jasper, og det er helt, egentlig veldig klart også at det er en fin dag for oss som i Vigør, som har fått anledning til å jobbe med han. Så det er en fin dag, også fordi at det er Jaspers ønske å ta dette steget. Og vi har vært ganske knallhard med beslutningene i forhold til når det skulle skje. Og der har vi, når jeg sier vi, så er det å gi ros til det teamet som har vært rundt Jasper i mange år. Og det er Andreas Skoute, som har hatt masse med Jasper å gjøre. Og så ikke minst at det, vil si det sosiale rundt familien med far som er fysioterapeut, som har lagt grunnen til at dette her kan skje. At det kom inn i bildet gjorde at vi fikk løftet det litt grann i retning av toppfotball. For jeg har litt bakgrunn for det, og det er en fin dag. Jeg spør, hvordan har det vært å jobbe med Erik den siste tida? Velviten om at han har jobbet med veldig mange gode keepere opp igjennom. Nei, det har vært stort. Vi har fått et godt vennskap, og vi har et godt treningsmiljø. Og jeg har hatt det gøy på hver trening med Erik. Altid noe nytt, alltid noe utfordring. Så ja, det har vært en stor ære. Og du Erik, du er jo en godt voksen mann. Og er det ekstra gøy å liksom begynne å jobbe med sånn et så ungt og sånn dedikert talent som Jasper? Ja, det var veldig flott. Det skjedde rett etter jeg hadde forlatt Sør Arena. Så kom vi til kretsarbeid. Og så til Vigør, og så møter en sånn person og en sånn spiller. Og de siste halvandre årene har pila bare pekt en vei. Og fra å være en rimelig god, solid guttespiller til å bli en internasjonal juniorkeeper, så han har tida foran seg. Det har vært utrolig flott år. Så skal vi ikke legge unødvendig mye press på unge, selv om det er brede skuldre, men du har jobbet med veldig mange keeper. Går det an å sammenligne litt som type? Hvordan er han som keeper-type? Ja, så, som type så er han jo det at han er skapt for dette, og har de forutsetninger som skal til for å få nå langt. Jeg synes det er litt vanskelig å samarbeide når jeg sammenligner han med andre, for han fremstår som nok så unik. Han er 17 år, han er ikke fullt 17 år enda, og har en fysikk som er godt utviklet, og så har han det andre med seg som talent. Men vet, folk spør meg, når det er så unge, hvem er han like god som Roy Amundsen? Og da er vi tilbake til 1973, og da kan jeg si at hvis jeg sier til folk i Kristiansand at det er Jasper, han er like god som Roy, da setter jeg skikkelig press på han. Men det er ikke langt under. Jeg har veldig tro på det, vet Jasper, at jeg er veldig tro på han. Og Start kommer til å få en god keeper de kan jobbe knallhardt med. Det gjenstår da vel egentlig bare å ønske lykke til deg, Erik? Ja, det gjør jeg hele mitt hjerte.